dag i verdens fineste arena. Altså, når man har vært i Lillehammer en uke, hvor det er altså så mye mennesker på standplass og på sånn, så kommer man hit, og så er det bare ro og fred og magisk. Det eneste er jo at nå er klokken 10, og jeg er ferdigtrent, fordi det er ikke lov å skyte etter 9:30 i Kollen nå. Som jo, ja, kunne blitt irritert. Ja, oi, Gud, ja. Kjempebra filming her, men det er da altså ikke lov til å skyte etter 9:30. Lov til å skyte fra 7:30 til 9:30 eller noe sånt, så det er jo bare helt... Kunne i hvert fall hatt 8 til 11, eller ja, uansett da. Så da er det godt at man er mye på samling, og ikke så mye her, selv om det er det beste stedet å trene. Ok, altså med det været her. Se så fint. Ja, jeg kom med DHL, som vanlig ikke til meg. Det er så mye sånn her transport. Tenk så mye, hvis man bestiller noe på nettet, tenk så mye transport det er for å få den varen til dit du skal, liksom. Men uansett, nå skal jeg ut. Jeg skulle bare si at hvor sykt er det ikke at man skal reise bort når det er det her været, og gå inni en skitunnel. Men girls gotta do hva som er jobben sin. Ikke jeg rukket å plukke noen epler heller, før de råtna. Nei, kanskje. Ja, vi hadde jo så mye plommer som viste i en vlogg. Så har jeg vært bortreist i 5 uker, og det var liksom da eplene virkelig var i farta. Men det ser ut som det er noe der. Ok, jeg må sjekke. Her tror jeg. Det var vaskes litt, men det var jo stort da. Ok. Litt surt. Vokser på meg. Altså, det er perfekt i eplekake. Eller stekt. Fra hagen. Altså, er ikke dette voksenbøy? Oi. Nå som jeg har fylt 28 år, er jeg jo voksen. By definition. Med eget epletre. Nå må jeg skru av radioen sånn at det ikke blir sånn her. At ikke dette klippet kan brukes på YouTube fordi det er musikk i bakgrunnen. Jeg er veldig mye alene hjemme, ikke sant? Så jeg har alltid på radioen, sånn at det høres ut som det er noen der. I motsetning til min introverte kjæreste som liker stillhet og alenetid. Jeg skjønner ikke hvorfor han var sammen med meg egentlig, men ja. Ok, men dette var positiv news. Nå fikk jeg da, som vanlig, distrahert meg selv fra det jeg egentlig skal gjøre, som er å pakke til Torsby. Så nå gjør vi det først. Ja, det hadde vært godt. Ok, vi er på vei til Torsby. Min personlige sjåfør og meg. Nærmer oss nå. Det er jo, man tror når man kommer til Kongsvinger at nå er vi ikke langt unna, men så er det liksom en time igjennom. Jeg har hørt at dette her er jo, leste jeg sånn om den der tyrkiske reven og sånn, så er det jo smuglerrute er jo her. Ja. Så her er det bare å være obs. Ja. Så vi skal til Torsby og skal bo i tunnelen. Altså virkelig i tunnelen, sånn på det hotellet som er i tunnelen. Nå hørte jeg i dag, da jeg var i Kollen, at det er veldig mange som har blitt syke etter å ha vært i Torsby. Så jeg vet ikke om det er liksom i tunnelen, eller at det er der man bor, eller alt sånn. Men vi skal lage mat selv og alt mulig, så det
holder oss litt unna folk. Ble akkurat opprinnet av banken, som hadde lommeboken min, og det dukket opp et sted hvor jeg ikke hadde vært. Det viste at jeg hadde vært der på mandag. Og i dag det torsdag. Så da mistet jeg den på mandag. Og merket ikke det før nå. Så den må da Trygve til å ta med. For Trygve kommer også i morgen. Bli med på treningssamlingen. Ha med... Her har vi godsakene, vet du. Ski. Ja, det blir digg å gå på ski, ikke gå på rulleski. Gleder meg. Skal løpe Håra 10-eren. Klassiske løperunden i Torsby. Trener litt styrke på 60 grader nord, eller hva det heter, det styrkesenteret. Så nå blir det godt å være tilbake. Vi var jo her. Hvor mange ganger var jeg her i fjor? 3 ganger var jeg her i fjor. Jeg burde hatt årskort i fjor, men i år blir det ikke like mye, dessverre. Det blir bra. Så nå må vi lage handleliste. Før vi skal på butikken. Så ikke vi får helt overtenning. Det lurt. Ja, det 1, 2, 3 middager. Ja. Det ikke det? 3 middager. Ja. Og 3 frokoster og 3 lunsjer. Det skal vi klare. Jeg har med hjemmebakt brød. Surdeigsbrød. Jeg kunne jo dele ut surdeig på bursdagen min. Jeg følte meg så kul, på en måte. At jeg liksom, ja, det enn de andre? Start. Ja, jeg bare har litt starter, ja. Ikke tenk på det. Bare mate den videre. Få litt av starteren min. Ja. Sånn det. Så her har vi de evige skoger til Torsby. Så den tyrkiske reven. Jeg mente den kurdiske. Ja. Kurdiske reven, men ble ikke den kurdiske reven pågrepet i Tyrkia? Det tror jeg. Sånn. Mamma knakk jo selvtilliten min litt i sted. Da jeg fortalte at hun hadde vært på Bogstadgård. Med nesene mine. Alle 3. Og da det denne bærbusker og noen planter, ja, noen grønnsakshage og greier da. Og inni der så det et fugleskremsel som har på seg sånn felleskjøpedrakt, og så har det også på solbriller da, litt sånn skibrilleraktig, men på en måte, ja, litt sånn sportsbriller har det fugleskremsel på. Og da hadde Alma spurt om det var tante Ingrid. Så det klart at når jeg blir forvekslet med et fugleskremsel, så jo... Helt innlysende. Ja, det tante Ingrid, vet du. Der står hun, midt blant grønnsakene, i felleskjøpedress og sportsbriller. Ja. Torsbytunnelen bare fortsetter å gi og gi. Ja. Mamma har vært på tur. Funnet kantarell, traktkantarell. Oi, svart trompetsopp. Ikke dumt. Og vi har hatt en strålende treningstur i tunnelen. Det også en nydelig dag ute. Men den får man nyte på en annen måte. Se så nydelig. Her i Torsby. Ok, Torsby-gjengen ute på dagens andre økt, så spreke vi. Og vi må bare si at Torsby topp, ass. Jeg digger Torsby. Jeg la ut på Instagram i stad bilder av oss to. Så fikk jeg melding av Sebbe Samuelsson, som skjønte på en måte åpenbart at vi var her, og jeg digger Torsby. Jeg var sånn, hæ? Jeg bare, ja.
I fjor var jeg her så mye at jeg kunne hatt årskort I tunnelen. Det hadde lønt seg. Han var helt sjokkert. Men det jo helt topp her. Ja, hallo. Nei, så vi koser oss. For I dag kommer også Trygve bortover. Siste mann I Torsby-time. Det et enormt støtteapparat. Har vi flere på støtteapparatsiden enn utøversiden I dag? Absolutt, vi var dobbelt mødre skiskyttermammaene. Egen klubb? Ja. Mammaen min og mammaen til Anne. Og da Sverre, som var med. Fra Oslo. Ja. Tur-retur for å være med på økt. Han var så fornøyd. Altså, det var snø gjør med humøret, altså. Uansett om det inne eller ute. Da vet du at du driver med vinteridrett, for å si det sånn. Sjefen på plass. Fått låne et superverktøy fra resepsjonen. Wow! Den var jo helt genial, da. Vi har biffwok og den private Ingrid LT airfryeren her. Har vi søtpotet og gresskar. Blir ikke bedre enn dette. Wow. When in Sweden. Tatt med oss litt rødbetjuice da. Kaffe. Granola.